Hei så folkens, mitt navn The Pexian, og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny episode av The Sims 4 her på min kanal, feist akkurat. Det er mandag i dag, og vi er tilbake i Marumaller-husholdningen her med baby Ellie og Ellis her, og Kevin, som står der, ja, ok. Så, yes da, fremdeles ikke helt sikker på hva jeg synes om den alien-babyen her. Men det jeg tenkte, vi kan faktisk endre forkledning, ja. La oss se hvordan det foregår. Jeg faktisk, for at hun har jo muligheten til å se ut som et menneske. Så hun kan faktisk kle seg ut som et menneske. Da ser hun altså sånn her ut. Så vi kan gjøre det, vi kan gjøre det. Det virker litt mer sånn, hva skal man si? Litt mer menneskelig, rett og slett, så vi tar og gjør det nå. I dagens episode så må Mario rett og slett jobbe litt, men så var det noen som sa i kommentarfeltet, veldig bra at dere legger igjen kommentarer, folkens, at vi har jo faktisk litt penger i butikken, i kunstgalleriet. Og det var jo en ting som jeg hadde fullstendig glemt av, så vi kan faktisk ta og overføre litt penger fra kunstgalleriet til husholdningen, tror jeg. Skal vi si, hvordan er det jeg gjør det egentlig? Må jeg dra til butikken for å gjøre det, kanskje? Ja, det er mulig at jeg må dra til butikken, og her er det. Der er, ok, overfør penger, ja. Vi har altså 14 000 der, så vi kan føre over... tja, hvor mye skal vi føre over da? Vi kan ta 10 000, kanskje. Så har vi litt å gå på. Det er veldig greit å ha, altså. Fordi at regningene her er så dyre. Åh, ga du en klem. Så koselig. Men ja, du må... Begge to egentlig burde male litt. Skal vi se, klassisk maleri. Stort klassisk maleri. Du kan også gjøre det samme. Stort klassisk maleri. Skal vi se, du vet du, du trenger litt mat, du. Er hun i stand til å gå ned alene enda, eller? Det er ikke sikkert, vet du. La meg se. Nei, ok, greit. Vet du hva? Før du begynner å male da, så kan du ha å plukke opp. Plukke opp. Og så håper jeg at vi har noe mat i kjøleskapet her. Skal vi se. Åpne. Vi har noe sånn chili-greier. Hun kan spise det. Det funker. Har du ikke tatt det opp? Skal vi se. Plukke opp. Kom igjen. Ja. Og så tar du henne ned. Hit. Sett Ellie her. Alright. Da skal hun være sant til å plukke sin egen porsjon, det kan hun, vet du. Hun trenger også å føle seg litt viktig, så kanskje Ellis, mener jeg, skal snakke litt med henne. Den kan vi sette tilbake i kjøleskapet for så vidt. Skal vi si, opp, kommer til å sitte på den stolen der. Ja, du må på do, du kan gå på do først. Kevin da, hva du driver med? Det er lørdag i dag. Han har sikkert gjort leksene sine. Nei, han har ikke det, da kan du gjøre dem. Og... ja, men Ellis, du burde snakke litt med Ellie, sånn at hun føler seg litt viktig. Skal vi se, fortell en morsom historie, kanskje. Bli kjent med. De trenger jo også å få opp forholdet sitt litt. Siden det er jo faktisk en ny del familiemedlem, da, vet du. Så, ja, gi ros. Skal vi se, da. Bli kjent med igjen. Fortell historie. Ellie er tilbake fra barnehagen, står det der. Ok, hun har jo vært der hele tiden, men greit. Ok, så føler du det litt viktigere nå, eller? Ser faktisk ikke sånn ut, det var jo egentlig veldig irriterende, da. Men det ser ut som å kose seg med maten sin, da. I det minste. Men hvorfor er du plutselig alien igjen nå? What? Ba ikke hun om å skifte til... Til menneske-outfit? Går ikke det, da? Åja, ok. Nei vel, hvis du vil se sånn ut, så greit. Kanskje jeg trykte helt feil, da. Det er godt mulig at jeg bare trykte på feil knapp. Men. Hvordan går det med det, Mario? Er du snart ferdig å male første maleriet ditt, eller? Vi burde jo tatt en tur på kunstgalleriet snart også. Det er veldig lenge siden vi har vært der. Oi, det ble et mesterverk, faktisk. Vet du hva? Vi legger det i utstyrslisten til Mario. Romvesenattest. Den kan vi jo forsøke å henge på veggen her.
Vi tar det i useslissen, og så kan du male et par til, og så kan vi stikke ned på kunstgalleriet. Fordi det er veldig gøy å være der og selge ting. Eller selge ting, så selge maleri. Vi får jo veldig mye mer penger for det også, så det er en kjempefordel. Ok. Skal vi se, føler hun seg fremdeles ikke viktig, eller? Nei, ikke det. Ja, men det hjelper jo ikke å snakke med dem. Det er sinnssykt irriterende. Men du kan gi jo et skumbad, fordi at du vet at det hjelper på viktigheten, at han føler seg viktigere. Har du lagt det til, da? Ja, det har du. Du ligger der og søver. Ok, du er såpass trøtt, ja. Kanskje du skal gå og legge det litt, da? Få litt energi. Det er jo lørdag, klokka er jo bare 10 om morgenen. Kan ikke være så trøtt, da, vet du. Men ja, ok, da får i hvert fall Ellie Sito et skumbad. Det er flott. Du er i gang med andre maleriet ditt, ja. Herlig. La oss se på Alien Scumbag her. Alien Scumbag. Tog du den? Føler seg fortsatt ikke spesielt viktig. Hva i alle dager? Hva er det liksom du vil jeg skal gjøre da? Hva om vi... Kan vi lese litt på da? På, for å, mener jeg. Lese litt på, vet du. Ja, ja. Vennlig. Flashkort, kanskje det? Flashkort. Lær bort grunnleggende behov. Gjør det. Gjør det, Ellis. Nei, det hadde du ikke lyst til, nei. Hvor er alle sammen? Av lite tilsyn. Vi er jo her, jo. Det må ikke være så vanskelig. Får vi se om det her hjelper, da? Nei. Det går jo bare nedover, jo. Hva i alle dager er det meningen at jeg skal gjøre, da? Sånn seriøst? Lese bok, da. Kan det hjelpe? Mamma. Dette var jo helt sinnssykt. Det er jo ingenting som hjelper. Ok. Og skikkelig trøtt også, vet du. Hun må jo legge seg snart. Ta en lur. Ja, skal ikke du lese da? Skal vi se. Gud, skal vi se. Seriøst, kan ikke gjøre det? Der da, les Mo Barnes bok. Ja, du trenger ikke å gå ned fra sofaen, vet du. Du kan fortsatt bare sitte der. Sånn, ja. Sånn, ja. Ok, la oss se nå. Det hjelper. Ok, så lese, det hjelper tydeligvis. Det er bra, da kan vi gjøre det da. Må lese sinnssykt mange bøker da, tydeligvis. Ja, det var alt. Siden nå er jeg såpass trøtt, så kan vi jo ta og... Ikke gå, Ellis. Vi kan lese på senga for henne, for hun må jo sove litt. Må få ta seg en liten lur. Åh, kan jeg ikke lese på senga da? Det var jo en mulighet her i sted. Nei vel. Kan jeg heller ikke legge henne? Jo, det kan jeg. Sinnssykt irriterende, ass. Men ok, jeg prøver det der, da. Hvordan blir det? Hjelper det mye? Nesten ingenting. Ja, ja, vi får bare gå og legge, da. Altså, jeg kunne tenkt meg å lest på senga for henne, da. Men det får vi tydeligvis ikke lov til, så ja, da. Klarer du ikke å gå opp trappa, eller? Hva er det som skjer nå, egentlig? Hva gjør det med det spillet her? Nå går det. Ok. Kanskje det var fordi Mario var på vei ned trappa? Det kan hende. Ok, du... Oi, du trenger litt av hvert, du. Han skal ta seg en porsjon der, ja. Gjør det. Spis litt mat. Han er også ganske trøtt. Så burde du ta og sove litt han nå, faktisk. Kevin kan jo for så vidt stå opp nå, da. Har du noen venner, egentlig, som vi kan invitere på besøk? Nei. Det har du faktisk ikke. Du har jo Marie, da. Hvorfor ikke Ella her? Kjenner han ikke Ella, liksom? Ta så inviter Marie på besøk, så kan dere henge litt sammen. Kanskje spille litt basket eller noe sånt. Oi, hvorfor er du så uvenn med han? Darsh Chauhan. Jeg aner ikke hvem det er engang, vet du. Men vent litt. Er det som er ekte faren til Alien til Ellie, eller? Det er faktisk ikke umulig. Herregud. Ok. Du trenger også litt sosial. Kan ikke dere snakke litt sammen da? Spør om dagen.
Be om håndmassasje, faktisk. Beskriv en ny idé, kan du gjøre. Uttrykk en givenhet. Lytte politikere. Marie kommer straks på besøk her til Kevin. Det bra. Der kommer hun faktisk. Det går ganske fort. Så... Ok, går du rundt? Hva skjer nå? Dette er vel inngangsdøra, ikke det? Ok, det er et eller annet som har skjedd. Det har vært en oppdatering på spillet. Så det er mulig at han liksom har resettet enkelte ting. Men hun går tydeligvis til bakdøra, da. Men ok. Det tenkte jeg at de kunne spille litt basket sammen. Skal vi se. Skyt. Kan ikke du spille sammen med noen? Nei vel? Oh, my lord. Vi får gå og hilse på henne, da. Gjør narr av voksne. Snakk om skolen. Pippiri. Diskutere interesser. Vær begeistret for godteri. Det tar en evighet til å gå fra en etasje til en annen i det huset her. Det er så sinnssykt stort. Ok, sånn. Nå snakker de sammen i hvert fall. Går det an da? Jeg trodde man kunne spille sammen med folk, ja. Er det kun når man er voksen, da? Ja, ok, det er det, ja. Greit. Kom til nivå 7 i sosiale ferdigheter, faktisk. Det er ikke dårlig. Hvordan går det med dere, da? Du er stuptrøtt, du. Altså, Mario burde ta seg en lur, rett og slett. Sov litt rann, du. Skal vi se, du da. Du har det egentlig ganske greit. Hva du skal nå? Du skal opphente vann, det kan du bare dritte i. Men du kan gå og male litt. Ta et klassisk maleri. Hva er det verdt forresten? 1006, alright. Kan vi putte det i inventoriet til Mario. Da burde du egentlig hatt ett til før vi stikk på galleriet. Vi får se, hva vi rekker. Hun ligger og søv. Du har bare gått opp hit, ja. Hva er det som... Åja, det var den der senga di. Vet du hva? Vi kjøper en ny seng til Kevin. Stakkars. Han fortjener å få en skikkelig seng, så han slipper å få vondt i ryggen av å sove der. Skal vi si... Komfort og senga. Ok. Den senga her tror jeg er veldig bra. Kanskje vi faktisk bare skal ta den? Jeg tror vi gjør det. Ja, vi tar den med. Passer kanskje greit med... Det er sengtøy også. Vi kan ta den ved. Alright, da har han fått så bedre seng, vet du. Det var på tide, Kevin. Jeg synes du spiller Sims. Oi, hva så skjer med munnen din? Åja. Jeg trodde han hadde blitt sånn, jeg. Han hadde skikkelig sånn der trut munn. Herregud. Men ja, han synes du spiller Sims. Årstider, ser du sånn. Kult. Dette er jo Sims 1, vet du. Det var sånn det så ut når jeg begynte å spille Sims, når jeg var 10 år gammel. Ganske kult. Ok. Du står og maler, ja. Gud. Jeg bare håper Mario får opp energien sin litt kjapt, sånn at vi kan stikke ned på kunstgalleriet. Så vi bare speeder opp til deg litt her nå. Hva du driver med da? Oi, ta så rydde opp det der, du. Hvor ble det da Marie, forresten? Jeg glemte at hun var på besøk, jeg. Har du stukket igjen? Nei, der er jeg også. Ok. Kan du snakke? Du kan henge litt med henne, vet du, Kevin. Ta bilder sammen. Be om å se på skyene, kanskje. Hvor har du blitt da? Jeg har gått og satt seg der, ja. Ba, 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 ba. Ja, her henger faktisk bildet av Marie og Thomas, ja, for det her er jo gamle rommet til Marie, faktisk. Som Ellie har fått. Kan han forresten ta sånn skikkelig bilde sammen? Skal vi se. Ta bildet av, ta bildet med. Det går ikke, det. Nei vel. Det burde ha gått, da. Ok, så de skal ut og se på skyene sammen nå. Åh, så koselig. Se på de to, da. De er jo søte. Det skal de ha. Han begynner å bli litt sulten, og så må han på do også. Så går det med det da, Mario. Ja, du kan kanskje stå opp nå, faktisk. Stå opp, og så går du på do. Og så maler du ett maleri til, og så stikker vi og
tar en liten sånn kveldsåpning på galleriet. Kan prøve et realistisk da, det siste maleriet. All right. Hva du driver med egentlig? Skal vi se på TV? Hvorfor går de hit for å se på TV? Oi, der står det en sånn der skitten, eller en forderva mat faktisk. Det kan vi jo ta og rydde bort da. Så koselig. Vent da, ser vi sånn. Se på de to. De er ganske like, er de ikke det? Jeg synes bare de er så søte. Måtte bare ta noen bilder av dem. Ok. Hvordan står det til her? Du er inspirert med Somalia, det er i hvert fall bra. Ja, nå må du kanskje ta og gå på do, Kevin. Skal vi se. Bruk den, og så tar du litt chili. Nå må Marie stikke uansett, så det passer jo greit. Det var ikke noe mat der. Frokostomelett da. Ta litt omelett ut til kveldsmat. Alright. Det var godt og lagt sånn, faktisk. Og du ligger også og søver enda. Ja, ja. Og sover hele dagen nesten. Herregud. Men vi skal i hvert fall ta en liten tur ned på galleriet og selge de tre maleriene Mario har malt i dag. Så får vi se hvordan det går. Jeg lurer på om vi har noen malerier nede på galleriet. Det husker jeg faktisk ikke. Men det finner vi jo fort ut av da. Ok, hadde du gjort liksom? Ja, det hadde du. Good, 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 good. Jeg digger at han fremdeles står i den der bokseren sin og maler, altså. Det er skikkelig sånn tradisjon det for Mario. Det er da han maler de beste bildene sine, vet du. Når han står sånn, i bokseren. Den grå bokseren sin. Fantastisk. Det tar sin tid da, å male maleriet, det skal sies. Men det er bare å speede opp tiden litt, vet du, så er det gjort sånn i The Sims. I virkeligheten så tar det jo flere timer å male et maleri. Ok, det var verdt 2300, det var egentlig veldig bra. Sånn, da har vi dem der. Så du tar på deg litt klær. Det er en fordel når du skal ut i offentligheten. Ta på deg den fine dressen din, du. Her, vet du. Snu deg. Oh yeah! Stilig, stilig kar. Hæ? He got that style. Ok. Da tar vi og reiser ned på galleriet. Han begynner å bli litt trøtt da, men jeg tror han skal klare å få solgt tre maleri. I hvert fall to kanskje, muligens. Så det burde gå fint. Skal vi se, da går vi hit. Magnolia Promenade. Promenade, du klarer aldri å si det ordentlig. Sånn, da reiser vi dit. Og så gjør vi bare sånn. Og så var vi fremme, vet du. Alright, da kan du gå og åpne butikken. Så har du et maleri her som du kan fortsette på mens du venter på kundene. Ingen varer... Åja, det er kanskje en fordel, ja. Det tenkte jeg jo ikke på da, jeg må henge opp bildene først. Skal vi se, oi, wow, wow, wow. Sånn. Og så kan vi sette det til salgs. Der, der og der. Da kan du vel åpne butikken, tenker jeg. Ok, den er åpen. Ja, greit. Gud, da bare venter på at kundene kommer inn. Ja, du kan for så vidt sove litt. Oi, her er det en vampyr som bare teleportertes inn. Den er grei. Da kan vi ta oss og begynne å snakke litt med han, da. Prøve å selge han litt maleri. Litt spesiell klesstil på vampyrene her. Grønne sko og... Ja. Ja, ja, ja da, nei da, så det er hyggelig det. Ok, svar på spørsmål. Foreslåtte alternativer. Tykker, vær begeistret. Og diskuter shoppingpreferanser. Tilby informasjon. Bli kjent med, why not? Smigre litt, ja, ja, ja. Mario, vet du, han er en veldig god selger. Så det her fikser han, vet du. Svar på spørsmål. Spør om budsjett. Hva annet vi kan gjøre da? Diskutere shoppingpreferanser. Ja da. Gå god for produkter.
Veldig bra maleri vi har her, altså det byens beste kunstgalleri. Så her det bare å slå til. Gjør et kupp i dag. Ok, hvordan ligger han? Oi, han snart klar for å handle. Vi prøver den der fullfør handelen ved. Skal vi se. Jeg tror faktisk det skal gå fint. Siden Mario jo selvsikker. Pluss at han snart full her. Så yes, det funket bra, vet du. Da skal vi ekspedere han. Det gikk jo egentlig veldig fint og veldig fort. Det var kjempebra. Så da bare speeder vi opp tida litt der, så han får det unnagjort. Alright, 4700. Meget, meget bra. Da teleporterer han bare ut, ja. Han sånn flaggermus-greier der. Ok, jeg vet at du trøtt altså, Mario, men det bare to malerier igjen, så kan du dra hjem og legge det. You can do it! Ok, hun faktisk ganske godt på vei allerede, så vi bare peiser på med våre beste salgsteknikker her nå. Skal vi se, prøve å oppmuntre. Svar på spørsmål. Diskutere shoppingpreferanser. Se på henne. Så hyggelig, vet jeg. Han er bare genuint en god fyr, han Mario. Synes jeg. Bra fyr. Ok, vær begeistret for butikken. Tror ikke det skal bli noe problem å få solgt de siste maleriene her, altså. Diskutere interesser, kanskje. Butikker. Svar på spørsmål. Nei, ikke gå. Ikke gå, skal du gå? Å nei, og går. Ah, det var irriterende. Da får vi bare fortsette med han her, da. Ok, vær begeistret for butikken. Om igjen. Om igjen, om igjen, om igjen. Tilby informasjon. Oi, kommer han samme duden tilbake igjen? Det var voldsomt, da. Han er skikkelig hypp på å handle her, han. Ikke dårlig. Not bad. Vi burde kanskje hatt en kaffemaskin her i butikken, ass. Sånn at vi kunne få i seg litt energi. Mens han er her. Men. Han her er også veldig interessert i å kjøpe, ser jeg. Vi prøver å fullføre handelen, eller? Vi gjør det. Vi prøver bare. Vi har ikke noe å tape på det, føler jeg. Han er spent. Ok, han kom i hvert fall veldig mye lenger opp på måleren der. Så det er kjempefint. Mario begynner å bli skikkelig, skikkelig trøtt nå. Stakkars. Jeg føler han alltid er det når vi er her. Working hard, vet du. Svar på spørsmål. Sånn. Bare speede opp til litt. Han er så close. Kan vi ta den der fullføre handelen en gang til? Nei, det går ikke, for nå er han ikke selvsikker. Søren. Kom igjen. Du klarer det. Der, vet du. Yes. Yes, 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 yes. Ekspeder kunde. Let's go. Jeg synes Mario kler det der håret, når han blir sånn grå i skjegg og sånn, så kler det skikkelig bra. Han har utviklet seg så mye, liksom, siden vi startet med han. Så det, ja, jeg blir skikkelig glad i Mario, altså. Det blir trist å på en måte avslutte serien med han, eller sånn, når han dør, mener jeg, for han kommer jo til å dø en eller annen gang. Dessverre, ok. Det er skikkelig sånn depressivt. Det er lenge til han skal dø, da, heldigvis. Ok, kom igjen. Vi skal klare det siste maleriet også. Nå blir det en litt lang episode her, men det går vel greit. Dere blir ikke lei dere for det, tror jeg. Mest sannsynlig. Så, oi, dere er ikke vits å... Vi snakker heller med han, da, for han er jo ganske langt opp her allerede. Så vi tar han ved. Kom igjen. Alle er egentlig ganske interessert i å kjøpe, da. Så det er en bra ting. Så vi bare kjører på her nå. Peise på, som vanlig. Hashtag peise på. Nå tror jeg har tatt det samme tre ganger på da. Herregud, hva jeg driver med. Foreslåtte alternativer, kanskje. Vær begeistret for butikken. Spør om budsjett. Men han kommer til å kjøpe snart. Han kommer til å kjøpe snart. Han gjør det. Jeg er helt sikker på det. Bare han ikke går, da. Åh, det har vært så kjipt. Vi må bare... Hallo, hei, vil du handle? Ja, nå må han jo handle. Han er jo... Den er jo helt full, den måleren hans. Herregud. God venn.
Ja, men... Hvorfor handler han ikke? Skal vi se. Tilby informasjon. Jeg tror det var det jeg akkurat tok, men... Kom igjen. Der, vet du. Yes. Sånn, da ekspederer du kunden. Og da har vi solgt alle maleriene i dag også, gitt. Ikke dårlig. Da skal du få lov til å reise hjem, vet du, Mario. Skal vi se. Vi bare stenger butikken. Sånn. Vi fikk 13.700 simuloner. Det var absolutt en bra dag, det. Så vi skal bare føre det over til husholdningen, faktisk. Sånn at jeg ikke glemmer det. Vi tar og fører over 15.000, så har vi litt å gå på. Sånn. Der, vet du. Men, stakkars, se på den da. Da vet du, folkens, skal vi ta og avslutte denne episoden her. Husk å legge inn en tommel opp hvis du liker denne serien her og Sims 4, og har lyst til å se mer Sims 4 på min kanal. Og så ses vi i en ny video i morgen på tirsdag, klokka 15:00. Ha det bra!